Kåre Willoch var en einar. På mange måter går det an til å si at han var en duks. Og det er sjelden at einara vært elska. Men Kåre Willoch opplevde, etter at han gikk ut av politikken, men deltok så til de grader i samfunnssamtalen, at han ble en folkekjære einar. Og de vet jeg ikke om flere enn Kåre Willoch som har fått det. På 2000-tallet og sånt, når folk ble spurt om hvem som burde ha vært president hvis vi hadde hatt en republikk, så svarte folk alltid Kåre Willoch som nummer én. Og på andre plass så var det ingen, og på tredje plass var det ingen. Han omfavna ganske mange, selv om han kunne være skarp. Og selv om han for eksempel tok skarpe standpunkter i Midtøsten-debatten til deres. Her så vi Kåre Willochs kone sitte på første rad, og her ser vi kongeparet ankomme Ullern kirke. Det er også en tradisjon når det er gravferd på statens bekostning, at kongen eller andre representanter for den kongelige familie, de er til stades. Det er jo da en ekstra heider som understreker den betydninga, og der det fine ritualet vi ser utfaller seg nå, når kong Harald og dronning Sonja ankjem Ullern kirke. Og kongeparet blir mottatt av sogneprest Jorunn Andersen, og her ankommer kong Harald kirken. Og tradisjonen tror, så er jo da kongeparet de siste som ankjem før selve seremonien skal begynne. Kong Harald har jo snakka om sitt forhold til de ulike statsministrene, og han har jo gitt uttrykk for den respekten han har hatt for de som han møtte som i statsråd, nemlig Kåre Willoch, da var han kronprins, men også gående Brundtland, som var den første statsminister. Litt med Oddvar Nordli, men så går han rundt land, så var hans første statsminister da han virkelig vart konge. Det er ingen tvil om at det er en ruvende skikkelse i norsk samfunnsliv som skal bisettes i Ullern kirke i dag. Kongeparet er på plass, familien er på plass. Denne bisettelsen skal forrettes av sogneprest Jorunn Andersen. Og det er jo som du nevnte, at restriksjonene har gjort at det både bare er inviterte gjester, men også at invitasjonslista måtte kortast nokså mye ned etter de siste restriksjonene som kom. Så det er familie, det er de helt nære venner, og det er det offisielle Norge, som det heter. For det er svært mange i Høyre og av hans politiske motstandere og venner som ikke har fått plass i kirken i dag. Ja, det er det definitivt. Dessuten så tror jeg at svært mange av de som har fulgt Kåre Willoch, også av såkalte vanlige folk, ville møtt fram i dag for å vise den siste æra, og på mange måter den siste respekten som det er å møte fram i ei gravferd. Vi ser her den vakre dekorasjonen som preger Ullern kirke, og vi hører klokkene ringe for Kåre Willoch. Og så er det noe symbolsk i at det er mye blått i blomstrene som vi har sett her. For selv om Kåre Willoch utvidet på en måte det han deltok i, så var det ingen tvil om at han var konservativ og gikk ut av livet som en konservativ. Selv om han, som Erna Solberg skriver i sine ord, kunne overraske Høyre med sine synspunkter de siste 30 årene av livet hans.
Dette selvfølgelig en tung dag for Kåre Willochs nærmeste, hans venner, hans familie. Men også en tung dag for nasjonen Norge, kan vi si det sånn? Ja, det tror jeg du kan si, fordi at Willoch var de lange linjenes mann. Husk på at det 65 år i år siden han kom inn på Stortinget, og han har vært en del av den åpne norske samfunnssamtalen siden det. Men det klart at for familien så dette det tyngste, og kanskje går det an til å si på en dag som denne at det var noe vakkert i å se Kåre Willoch sammen med kona si, Anne-Marie, og han ble mer og mer uttalt takksam for det hun hadde gjort, og mente de siste årene at hun hadde berget livet hans flere ganger. Det var fint å se dem sammen, og det er det godt mulig å minne om akkurat i dag. For familien betydde enormt mye for Kåre Willoch. Han var opptatt av familien. Han var opptatt av å komme hjem til familien, også når han var veldig opptatt. Han var til og med opptatt av at hans statsråder burde sørge for å spise hjemme i hvert fall to ganger i veka. Familien betydde mye, akkurat som familiepolitikken betydde mye. Han lot seg påvirke av familien, av døtrene og sønnen sin, akkurat som familielivet var påvirket av hans posisjon. Da skal de få lov til å ta et siste farvel med Kåre Willoch, og bisettelsen forrettes av sogneprest Jorunn Andersen. Nåde være med dere, og fred fra Gud, Fader, Sønn og Hellig Ånd. Vi er samlet her for å ta avsked med Kåre Willoch,
Sammen vil vi overgi han i Guds hender. Vi ber. Herre, du har vært en bolig for oss fra slekt til slekt. Før fjellene ble født, før jorden og verden ble til, ja, fra evighet og til evighet er du Gud. Du lar mennesket bli til støv igjen og sier, menneskebarn, vend tilbake. For 1000 år er i dine øyne som dagen i går, da den for forbi, eller som en nattevakt. Lær oss å telle våre dager, så vi kan få visdom i hjertet. Kåre Willoch fikk et langt, godt og meningsfylt liv. Han var en svært betydningsfull politiker, en avholdt nabo, en kjær venn og fremfor alt en høyt elsket familiemann. Kåre Willoch ble født hjemme i Blokkaveien 3. oktober 1928.
Han vokste opp i landlige og fine omgivelser her på Bestum. Han hadde gode venner i nabolaget og gode muligheter til å utfolde seg. Det var i annen tid, og et eksempel på det dette. Familien bodde like ved Bestum skole, og i krigsårene dukket det innimellom opp en uventet gjest i skolegården. Familien Willoch hadde nemlig gris i garasjen. Den stakk av, løp ned i skolegården og spiste barnas matpakke. Til glede for mange, og sikkert til forargelse for noen. Kåre Willoch vokste opp i et trygt, godt og samtalende hjem. Hans mor var adjunkt, og hans far var sjøoffiser av utdannelse, men forlot forsvaret og startet Bonna skifabrikk i 1939, sammen med skihopper Narve Bonna. Foreldrene hadde ofte besøk av venner fra universitetet og sjøkrigsskolen hjemme. De var begge av den oppfatning at barna slett ikke skulle tie forsamlinger, men få lytte til samtalen og stille spørsmål. Kåre var interessert, og samtalen i hjemmet fikk stor betydning for han. Kåre Willoch var allerede som ung både kunnskapssøkende og skarp. Han hadde dyktige lærere fra skolestart ved Bestum skole til artium ved Ulland gymnas. Og han var veldig takknemlig for det. Andre verdenskrig og årene som fulgte ble avgjørende for hans videre engasjement. Samtalene i hjemmet om forsvarets elendige forfatning og lederes manglende evne eller vilje til å ta inn over seg alvoret i situasjonen ga han en viktig innsikt. Deretter kom året i Tysklandsbrigaden. Å se den enorme ødeleggelsen og snakke med alminnelige, uskyldige tyskere gjorde et uslettelig inntrykk på han. Han stilte seg spørsmålet: hvordan kunne en slik katastrofe skje? Kåre Willoch var veldig interessert i historie, og han var opptatt at vi måtte kjenne historien, både for å forstå vår egen samtid, men også for å unngå å gjøre de samme feilene om igjen. Etter avtjent verneplikt begynte han å studere sosialøkonomi ved Universitetet i Oslo. Deretter arbeidet han en periode som sekretær i Norges Rederiforbund, før han gikk inn i politikken på heltid. Kåre Willoch har vært en av de mest betydelige politikerne i Norge etter krigen. Han var stortingsrepresentant, partileder, handelsminister i to regjeringer, statsminister og til sist fylkesmann. Kåre Willoch var en svært kunnskapsrik mann, en stor retoriker og en fremragende leder. Han var en mann som hadde den evne eller behersket den kunsten det er, og alltid holde hodet kaldt og hjertet varmt. Da Kåre var student, møtte han sin Anne-Marie. En felles venn av de hadde invitert til selskap, og han hadde fortalt Kåre på forhånd at han hadde invitert en dame han hadde stor respekt for.
Anne-Marie og Kåre møttes, og det ble forelskelse med første blikk. Det er en ganske sød historie fra den kvelden. Anne-Marie hadde besøk av en dansk venninne, og hun var også med i selskapet. Kåre tilbød seg å følge Anne-Marie hjem i taxi, og da de skulle gå, spurte den danske venninna: «Må jeg også kjøre med dere?» Anne-Marie svarte: «Nei, selvfølgelig ikke.» En liten språklig misforståelse, må på dansk, jeg kan på norsk. Men sånn ble det altså. Kåre fulgte Anne-Marie hjem, og siden har det vært de to. Forelskelse ble til solid og livslang kjærlighet. De gifta seg i 1954 i Fagerborg kirke, og fikk nesten 70 gode år sammen. Da Anne-Marie og Kåre gifta seg, var det i grunn ikke noe spørsmål om hvor de skulle bo. Kåre hørte til på Bestum, og det var her han ville være. Sammen med Kåres barndomsvenn og nabogutt bygde de en tomannsbolig på tomta i Blokkaveien, og her har de bodd siden. De fikk tre barn sammen: Stine, Cecilie og Dag. Kåre har alltid vært opptatt av skille mellom det politiske og det private livet. Når han hang fra seg frakka i ganga, så var han hjemme. Han var opptatt av å ha en privat sfære der familien og han selv kunne være seg selv, uten at andre til enhver tid skulle titte inn. Det var viktig for han. For det var også hjemme, hos familien og blant nære venner, han fikk den støtte og fant den glede og sinnsro som han trengte for å utføre arbeidet sitt. Anne-Marie og Kåre skapte et godt og trygt hjem for sine barn. Kåre var en støttende og snill far. Han var spørrende og interessert i hva barna tenkte. Han ga dem stor frihet, men han var også den første til å hente jentene da de var på fest. Det må sies at Kåre var et arbeidende menneske. Han arbeidet med å holde seg bredt orientert og leste mye, særlig historie, leksikon og aviser. Så koblet han av med hagearbeid, søndagsturer på ski med barna og samvær med familie og gode venner. Anne-Marie og Kåre inviterte jevnlig storfamilien og venner til selskap i Blokkaveien. Kontakten og relasjonen til familie og nære venner har alltid vært viktig for dem. På slutten av 60-tallet holdt Kåre Willoch et foredrag i Kristiansand. Og i den forbindelse spurte han om det var noen som visste om et sted han kunne bygge hytte. En av de som var til stede visste om ei tomt med Homborsund. Anne-Marie og Kåre kjøpte og bygde. Hytta på Sørlandet har vært familiens paradis, og feriene har gitt utallige gode minner. Det er et rolig, fint og godt sted å være. Etter at barna ble voksne,
har familien blitt større. Med svigerbarn og barnebarn. Anne-Marie og Kåre gleder seg over sine barnebarn og har satt stor pris på å være sammen med dem. I mange år tok de med seg hele familien til fjellet, til Fefor høyfjellshotell. Et nydelig sted med god atmosfære og hyggelig betjening. Og disse turene med tre generasjoner har vært veldig verdifulle. Veldig verdifulle for hele familien. Kåre Willoch var en lidenskapelig mann. Han var opptatt av verden, og han engasjerte seg i samfunnsdebatten helt til det siste. Han var åpen, lyttende og søkte stadig ny kunnskap. Han viste evne til å revurdere eget ståsted, og ble de siste årene en viktig stemme både i Midtøsten-politikk og i klimaspørsmål. Kåre Willoch var en veldig imponerende mann. Han fikk utrettet mye, men nå er det først og fremst hans takknemlighet som skinner for dere i familien. Kåre var dypt takknemlig for de mulighetene han fikk, og enda mer for de menneskene som sto han nær. 6. desember sovna Kåre Willoch stille og fredelig inn hjemme i Blokkaveien. Og nå vil Kåre Willochs barn tale. Vær så god. Far var en veldig vanlig mann. Han gikk med dress og slips og hadde vanlig hatt. For det var vanlig den gangen da vi var barn. Vi bodde i et vanlig hus, og far tok trikken. 4:45 hver dag sto middagen på bordet. Mine veninners fedre, de hadde spennende jobber. De var flyvere og sjøkapteiner og sånn, og min far, han var kontormann. Far leste høyt for oss. Han pleide å rime, og han fortalte vitser. Han kunne 2 vitser. Den ene, den om Gustav Adolf og elgen, fikk han aldri fortalt ferdig, fordi han lo så fælt selv. Far var stødig. Han raste ikke mot naturkrefter, og han var ikke særlig autoritær. Jeg tror han kanskje ville synes det var kjedelig og unødvendig. Fars morfar gikk til fots fra en liten plass i Hjørundfjorden til Drammen for å søke lykken der. Far beundret dette, og kanskje hadde han litt av sin sparsommelighet fra dette. Min far elsket også de gode ting. Fars mer sportslige og ganske kjekke bror kunne i unge år stikke innom oss på verandaen i huset vårt etter noen sportslige utskeielser, svett og glad. Far kunne da se for seg muligheten for å få en drink, og bød derfor sin bror på det, og man drakk en lysebrun blanding i høye pjolteglass. Mor ville da påpeke at far hadde fått den dagen før også. Og far ville påpeke at den, akkurat som denne, hadde vært så lys i fargen at det nesten ikke var noe i det hele tatt. Far hadde lært seg noe smart. Stor glede over små ting. Det var trikset. Da barnebarna kom til, fikk far og mor anledning til å stå som en påle ved et par anledninger.
Far var også litt reservefar for de to eldste noen ganger. Om man så var på Sørlandet en sommerdag I den tiden, vil man kunne se far I solen I en slitt gammel bukse med trillebår og noe redskap, ut for å fjerne grener eller rydde sti eller snurre do. Bak ham går barnbarnet og holder seg fast I sin egen lille røde trillebår. Du ser at det han og bestefar som ordner opp rundt her. Far opplevde seire og tap. Uavgjort ble en ganske tilspisset kamp med et barnbarn om hvorvidt man kan ha på seg caps innendørs. Men den største seieren var valg av kone. Mor var fars klippe. Mot slutten tror jeg at far følte at han hadde gjort sitt og sagt sitt. Det en trøst for oss også I savnet. Han ble jo 93. Og om 3 timer snur solen. Far, takk. Vi bodde ved siden av kirkegården, der mor fremdeles bor. I julenatten funklet lysene på gravene. Ullern kirke bak, rolig og majestetisk, den vakreste I Norge, mente far. Klokken 12 på julaften holdt de døde gudstjeneste. Det var jeg helt overbevist om, for det var fars julefortelling. Far leste eventyr for oss hver kveld, slik jeg husker det. Når vi var gjennom Asbjørnsen og Mo, H.C. Andersen og de andre, gikk far på Stortingsbiblioteket og lånte mer. 1001 natt, Aladdin, Sinbad sjøfareren. Jeg fant. Ikke prøv å unnslippe din skjebne og mye annet, som preget min forestillingsverden, og jeg tror at det var en del av fars også. Men far var ikke bare en levende forteller, han var også I alt annet en skapende kraft. Et lite sitat, dette fra hytta. Overskrift, omstilling av do for vinteren. Ta bort trappen opp til døren. Begynn med å sette fingeren mellom topptrinnet og veggen. Trekk ut sikkerhetskontaktene til dobbeltholderen og viften. Løsne skruene, og så videre. Legg viften inn på doen I annekset, sett trappen på plass igjen. Sånne instruksjoner var det overalt. Han var ingen kontrollfrik, men han elsket å lage systemer. Når han ikke gjorde det, tenkte han, gjerne høyt og spørrende. Skrev han en liten digresjon, Statsministerens nyttårstale tok han med seg hjem, og så satt vi alle og flikket på den. Leste han, dyrket han roser sammen med mor. I en avslappet, nesten syklisk rytme. Det ga ham livsenergi og et nærvær som fylte huset. Jeg kan huske det føltes tommere når han ikke var der. Far var også omsorg. Ikke bare for oss, men også blant annet for sine medarbeidere. Han ble bekymret når han så at de jobbet utover kveldene. De burde gå hjem og passe på familiene sine. Han var svært opptatt av at alle skulle føle seg inkludert. Snakket mye om strukturer og møtevirksomhet som skulle forhindre at noen skulle føle at de var på et B-lag. Far var glede, stort sett hele tiden. Når vi kom på middag, stod han og speidet etter oss, utålmodig etter å sprette champagnen og starte festen.
Den gleden og kjærligheten bevarte han gjennom sykdom og hjerneslag, og helt inn I den siste søvnen. Ja, jeg blir 90, hvis Gud vil, sa du for litt over 3 år siden, med armene strukket mot himmelen for å vise hvor vennene dine var. Siden har du lurt døden utallige ganger, godt hjulpet av et fantastisk helsevesen og alle de flotte menneskene der, men kanskje enda viktigere, fordi du elsket mor, og mor elsket deg. Og hun ga deg all den kjærlighet og omsorg du trengte for å få det beste ut av dine siste år. Du og mor, mor og deg, de daglige, livgivende turene på Snarøya. Gangen ble mer og mer prekær. Til slutt forserte du de siste meterne ned mot brygga med livet som innsats. 2 vakre gamle mennesker lot blikket hvile på fjorden, mens familie og naboer slo av en prat, eller bare smilte, nikket og gikk videre. Armene strukket ut og opp, og øynene som strålte. Du stoppet opp på veien mot sofaen, lot deg begeistre over utsikten mot den alltid skiftende fjorden. Å, så flott! Å, så vakkert! De utydelige ordene støttet av ditt eget utviklede faktspråk. Faktspråket var ikke ordrikt, men velegnet til å uttrykke det viktigste. Livet herlig. Jeg heldig, og jeg takknemlig for alt. Du var en god far, en veldig god far. Ikke fordi du var best til å leke, ikke fordi du var tungt engasjert I mine aktiviteter, men fordi du var den du var. Jeg tvilte aldri på din kjærlighet, og jeg visste at du alltid var der for meg. Du blandet deg sjelden opp I hva jeg gjorde eller mente, men jeg var aldri I tvil om hva du mente. Du hadde autoritet, men fantes ikke autoritær. Du så og prioriterte meg, til tross for at du jobbet mye. Jeg skjønner ikke hvordan du fikk det til, men vi spiste middag klokken 16:45. Alle visste det, for du kallet på meg med den store skipsklokka. Men jeg var ikke flau. Det var bare sånn. Jeg står her, og du ligger der. Det naturens gang. Du var ikke redd for noe, heller ikke døden. Vi snakket om døden, tullet med døden, vi ufarliggjorde døden. Men vemodet kjenner jeg på. Du vil alltid være med oss, og du vil bli dypt savnet. Nå vil Kåres barnebarn legge ned en rose til en siste avsked. Vær så god.
Nå vil statsminister Jonas Gahr Støre tale. Vær så god. Kjære familie og venner av Kåre Willoch. I dag vi samlet for å minnes en kjær ektemann, familiefar og bestefar, og i hele Norge. Fra mange generasjoner minnes vi en betydningsfull politiker, embetsmann og samfunnsdebattant, en av etterkrigstidens mest betydningsfulle i landet vårt. Kåre Willoch satte preg på Norge gjennom flere tiår. Han var sentral i det norske samfunnet fra før jeg ble født, helt til mine barnebarn kom til verden. Og i alle de tiårene så var hans stemme tydelig og hans mening klar. Kåre Willoch var i sine møter med folk elskverdig og høflig. Og så legger jeg til med et åg og ikke et men. Han var samtidig en sylskarp, kunnskapsrik og faglig sterk politiker som var respektert og anerkjent. Og når det dro seg til, fra talerstoler og i debattstudio, en fryktet motstander. Det et kompliment i politikken. Han ble statsminister i 1981 på toppen av en internasjonal høyrebølge. Kåre Willoch frontet den norske varianten og gjennomførte med kraft endringer i det norske samfunnet. De var omstridte i sin samtid, men mange av dem ble varige. Kåre Willoch var en tydelig politiker. Noen mente at kjernen i hans verdisyn var at han var fanatisk moderat. Vi mange som husker Gro og Kåre-duellene fra 1980-tallet. De var målt mot 1980-tallets standarder ikke moderate.
Og takk for det. De vitaliserte norsk politisk debatt og økte interessen og fascinasjonen for politikk. Vi minnes I dag et samfunnsengasjement av enestående bredde. Innenriks og utenriks. Økonomi, marked og velferd. Hele spektret. Like til velbegrunnede innlegg om å redde serveringsstedet Skjennungstua I Nordmarka, som Willoch mente var et fellesgode vi måtte bevare. Intet mindre. Det lykkes han for øvrig med. Ikke noe spørsmål var for lite for en kritisk eller entusiastisk, men alltid saklig mening eller ytring. I sitt ellers suverene ytre var Kåre Willoch også en som kunne skifte mening, vise respekt for tvil og innta nye standpunkter. Jeg opplevde og satte pris på det I flere av våre samtaler. En åpenhet og forståelse for at en sak hadde flere sider. Det kunne handle om palestinernes sak, klimapolitikkens nye krav eller barnefamilienes kår. I så måte var Kåre Willoch et ideal og en motkraft I en skråsikker tid. Ved Kåre Willochs bortgang det som en hel generasjon I norsk politikk respektfullt takke for seg. Vi som politisk ansvarlige I vår tid, fra alle lag og alle deler av norsk politikk, takker respektfullt tilbake. For en lysende livsgjerning I politikkens, samfunnets og fellesskapets tjeneste. På vegne av regjeringen lyser jeg fred over Kåre Willochs minne. Partileder I Høyre, Erna Solberg, skal tale. Vær så god. Deres majesteter, kjære familie, kjære venner av Kåre. Når vi I dag samlet rundt tidligere statsminister Kåre Willochs båre, Ja, så det for å hedre minnet om en person som etterlater seg dype spor. Få har preget samfunnsdebatten I Norge mer gjennom det siste halve århundret enn Kåre Willoch. Fra den gangen han ble valgt inn som yngste representant på Stortinget I 1957, og helt frem til våre dager. Han ledet Høyre til det beste resultatet I moderne tid, og dannet I 1981 den første rene høyreregjeringen på mer enn 50 år. To år senere ble den utvidet til en borgerlig flertallsregjering. Kåre Willoch ble tidlig Norges viktigste konservative stemme. Med sitt tydelige ideologiske ståsted var han stemmen for å sikre maktspredning. Mer makt til folk, mindre statlig styring. Det var også dette ideologiske ståstedet som var grunnlag for reformene han gjennomførte. Og I dag huskes han som statsministeren som åpnet Norge. Lukkeloven som ble til en åpningstidslov, NRK-monopolet til mediemangfold. Han la til rette for at flere kunne eie sin egen bolig. Og han tok det første steget mot å etablere oljefondet gjennom opprettelsen av SDØE. Og kanskje det fordi han forandret Norge på en måte som har stått seg siden, at også nye generasjoner av unge høyremedlemmer så sterkt opp til Kåre Willoch. Hans samfunnsengasjement var både bredt og det var dypt. Det ser vi på bredden I reformene han gjennomførte. De store endringene han fikk til på ulike områder. Og det ser vi på titlene I bøkene han skrev. Bredden I engasjementet hindret likevel ikke at han også kunne overraske med sin analyse av aktuelle politiske spørsmål, eller med sitt engasjement for miljøvern, eller for palestinernes rettigheter.
Willoch var alltid opptatt av sammenhengen I politikken og økonomiens bærekraft. Ja, altså lenge før det siste ble et motord I politisk debatt. Helt til det siste så var han intellektuell nysgjerrig, benyttet seg gjerne anledningen til å gi gode råd og innspill til en statsminister som da satt eller andre områder. Og et av de rådene han alltid ga, var å huske at barnefamiliens kår måtte vi aldri glemme. Det brant han for til det innstendige. Willochs analyser var sylskapet, men formen var alltid elskverdig. Sterk I innhold, mild I form, var en leveregel han alltid selv fulgte. Og gjennom årene vokste han inn I rollen som elder statesman, respektert og verdsatt på tvers av tradisjonelle skillelinjer, partigrenser og ikke minst generasjoner. Og betegnelsen «Hele Norges kloke bestefar» treffer godt. Deltagelsen I Tysklands begravelse som ung mann, og herunder opphold I Tyskland under Berlinblokaden, gjorde sterkt inntrykk på han, og var med på å forme mye av hans tenkning om sikkerhets- og utenrikspolitikk. Ikke minst viktigheten av norsk forankring I den vestlige alliansen, og betydningen av å behandle den slagende fienden med verdighet. Oppholdet ga han også samtidig gode tyskkunnskaper og evne til senere å kunne gi intervjuer på flytende tysk på tysk TV. Og Kåre Willoch markerte seg også utenfor landets grenser. Det var nerve I møten I Nordisk Råd gjennom 70-tallet og det første halvdelen av 80-tallet, når Willoch krysset klinge med sosialdemokratenes Olof Palme. Fra 1987 til 1989 var han leder av International Democratic Union, den globale sammenslutningen av konservative og kristendemokratiske partier. Men nerve ble det jo også da norsk politikks fremste konkurrenter på 1980-tallet røk sammen I de legendariske Gro- og Kåre-debattene. Ingen av oss har noen gang kunnet leve opp til den debattformen. Tonen I debatten kunne være skarp. Men det var ingen tvil om at det også var gjensidig respekt. Kåre Willoch tilhørte norsk politikks elitedivisjon gjennom mer enn en mannsalder. Men han var også en familiens mann, som la stor vekt på å komme hjem til sin daglige middag med Anne Marie og sine tre barn. På vegne av partiet Høyre vil jeg takke familien for at dere lot oss for å bruke Kåre så mye som vi gjorde. Vi lyser fred over Kåre Willochs gode minne. Kirka fylt med blomster og kranser, og de et synlig uttrykk for takknemlighet. Og det med stor takk for alt han ga, at vi lyser fred over Kåre Willochs gode minne. Thank you.
La oss nå høre fra Guds ord. Alt har sin tid. Det en tid for alt som skjer under himmelen. En tid for å fødes. En tid for å dø. En tid for å plante. En tid for å rykke opp. En tid for å gråte. En tid for å le. En tid for å sørge. En tid for å danse. En tid for å lete. En tid for å miste. Alt skapte han vakkert. Hver ting til sin tid. Ja, alle tider har han lagt i menneskenes hjerte. Jeg skjønte at alt Gud gjør, står gjennom alle tider. Ingen kan legge noe til, og ingen kan trekke noe ifra. Vi leser videre fra første brev til Korinterne, kapittel 13. Kjærligheten tar aldri slutt. Profetgavene skal bli borte, tungene skal tie, og kunnskapen får gå. For vi forstår stykkevis, og taler profetisk stykkevis. Men når det fullkomne kommer, skal det som er stykkevis ta slutt. Da jeg var barn, talte jeg som et barn, tenkte som et barn, forsto jeg som et barn. Men da jeg ble voksen, la jeg av det barnslige. Nå ser vi i et speil, i en gåte. Da skal vi se ansikt til ansikt. Nå forstår jeg stykkevis. Da skal jeg kjenne fullt ut, slik Gud kjenner meg fullt ut. Så ble de stående, disse tre. Tro, håp og kjærlighet. Men størst blant dem er kjærligheten. Slik lyder Herrens ord. I dag, 3 dager før jul, tar vi og hele landet avsked med en hedersmann som nesten alle i dette landet vet hvem er. For mange av oss har Kåre Willoch vært en offentlig person, et begrep fra helt av fra da vi var små.
statsminister, en politiker som tok de han samtalte med på alvor, om de var unge eller om de var eldre, en vi kjente fra den tida vi hadde svart kvitt-TV. I tillegg, som vi alle har hørt, var Kåre Willoch en familiens mann, som sette pris på å trekke seg tilbake og være med sine nærmeste, og som var glad og stolt av barna og barnebarna sine. Jeg har fått høre at han gjennom hele livet var opptatt av tradisjoner. Han så bakover for å forstå si samtid, og så var han takknemlig for det som kom. Han var spørrende, nysgjerrig og åpen. «Hvem er du? Hva mener du?» spurte han ofte de yngre. Om bare noen dager så blir evangelisten Lukas si fortelling om det som skjedde da Jesus ble født, det vi kaller juleevangeliet, lest i kyrkjene og i mange heimer. På denne avskjedsdagen vil jeg trekke fram ei lita fortelling som ikke er så godt kjent, om det som ifølge Lukas skjedde kort tid etter fødselen. Det handler om den gamle mannen og det nyfødte barnet. Josef og Maria drog til tempelet med barnet. Der møtte de to eldre og livskloke mennesker, Simeon og Anna. Jeg leser fra Lukas evangeliet kapittel 2. I Jerusalem bodde det en mann som het Simeon. Han var rettskaffen og gudfryktig og ventet på Israels trøst. Den hellige ånd var over ham, og ånden hadde latt ham få vite at han ikke skulle se døden før han hadde sett Herrens salvede. Nå kom han til tempelet ledet av ånden, og da Jesu foreldre kom med barnet for å gjøre med han som skikken var etter loven, tok Simeon barnet opp i armene sine. Han lovpriste Gud og sa, «Herre, nå lar du din tjener fare herfra i fred, slik som du har lovet. For mine øyne har sett din frelse, som du har gjort i stand, like for ansiktet på alle folk, et lys til åpenbaring for hedningene, og ditt folk Israel til ære.» Med Jesusbarnet i hendene, så ba Simeon ei bønn om å få fare herfra i fred. Han så det nye som skulle komme og var fylt av takknemlighet. Etter at Lukas skrev ned det som skjedde i tempelet den dagen, har Simeons lovsang, Nunc Dimittis, over hele verden blitt brukt som den tidebønna som avslutter dagen. Disse orda er mange menneskers kveldsbønn før de går inn i nattas ro. Ei bønn om å kunne sovne inn og slippe taket. Det er en hemmelighetsfull sammenheng mellom å sovne inn og dø. Ofte sier vi sovne inn for å beskrive en fredelig død. Og de av oss som har vært til stades ved et slikt dødsleie, vet hvorfor. Nesten umerkelig så skjer det en overgang uten smerte. Å fare herifra, fra oss stadig levende, i fred. Det handler om å gi slipp til alt som tynger og holder oss våkne, om å slippe taket slik at søvnen og drømmene kan få komme til. Det er å fare herfra i fred, slik Simeon og mange gjennom historien har bedt om med disse ordene, både som kveldsbønn og når vi skal ta avsked. I dag, når vi nå tar avsked med Kåre Willoch, så gir vi disse orda til våre. Vi får tro at alle tider hviler i Guds hender,
slik Jesus, Guds son, kvilte i Simeons armer. Vi har allerede hørt noen kloke ord om tidas mysterium. Vi hørte soknepresten lese fra forkynneren. Det er en tid for alt. Det er en tid for alt som skjer under himmelen, en tid til å fødes, en tid for å dø, en tid for å gråte, en tid for å le, en tid for å sørge, en tid for å danse. I dag er en dag for å sørge, for å minnes et langt liv som nå er slutt. Ektemann, far, bestefar, venn, heidersmann. Nettopp ved å se tilbake og minnes, er det også en tid for å takke. For å takke for alt som har vært, og for alt som vi kan ta med oss videre i dager som kommer. Som den gamle mannen med barnet i armene. Nå kan du la din tjener fare herfra i fred. For som vi snart skal synge, tider skal komme, tider skal hen rulle, slekt skal følge slekters gang. Simeon ba om å få fare i fred, fordi han med Jesusbarn i hendene hadde sett hvem Gud er. Det er mange som synes at ordet Gud er et stort ord det er vanskelig å forbinde noe med. Mange oppfatter Gud som også skremmende, som en fjern og streng dommer. Jeg tror det er viktig at vi tar Simeons lovsang på alvor. Gud viser seg som et barn i en krybbe. Jesus viser oss hvem Gud er, og han ser opp imot oss og smiler. Gud er et lys som lyser opp i mørket, og som vil ta imot oss når vi tar avsked fra dette livet. Derfor kan vi også med ei barnlig tru seie, synge, be og håpe. Jeg veit i himmelriket ei borg, og deilig er jorden, prektig er Guds himmel. Vi ber. Barmhjertige Gud, vi takker deg for Kåre Willoch og det du gav oss gjennom hans liv. Vi overgir han i dine hender. Gi oss alle fremtid og håp. La oss sammen be. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i frestelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Thank you.
Vi reiser oss under jordpåkastelse og velsignelse. I Faderens, Sønnens og den hellige ånds navn. Av jord du kommet. Til jord skal du bli. Av jorden skal du igjen oppstå. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Thank you.
stund for verden, da Gud av menneskan til jorden steg ned. For at forsona verdens brott og synd, skal vi følge Kåre Willoch til siste stykket. Og dere som skal bære kan komme frem, og vi andre, vi reiser oss.
da skal Kåre Willochs kiste og blomstene ombord I våre bil. Og vi ser her Kåre Willochs barnebarn og hans sønn Dag Willoch bære kisten mot bårebilen. Og så resten av gjestene på vei ut av Ullern kirke. Vi ser her Kåre Willochs nærmeste venner og familie samle seg rundt kisten og bårebilen som nå skal kjøre av sted. Harald Stanghelle, Jonas Gahr Støre sa det en æra I norsk politikk som respektfullt takker for seg. Og det vel følelsen man får når man ser disse bildene. Ja, det det definitivt, men også en annen kjensle, fordi det har vært tegnet et veldig sterkt og vakkert bilde av familiemannen Kåre Willoch. Det har vært tegnet et bilde av nærhet, og ikke minst det har vært tegnet dette vakre portrettet av kjærleiken mellom Anne-Marie og Kåre Willoch. Dag Willoch sa det jo så sterkt at fordi du elsket mor og hun elsket deg, så var dette livgivende. Nå ser vi jo også at kongeparet kommer ut og at de også stiller seg I blant mennesker som skal ta farvel med bortbilen. Statsminister Jonas Gahr Støre står der. Og det høyesterettsjustitiarius Toril Øye som står ved siden av Jonas Gahr Støre. Slik ser vi jo også at alle statsmaktene på plass. Regjeringa, høyesterett. Og bak Jonas Gahr Støre står Svein Harberg, som representerer presidentskapet I den lovgivende forsamling, altså Stortinget. Han står ved siden av Erna Solberg, som I dag representerer partiet sitt. Det hennes oppgave I dag. Det jo også et parti som har svært mye å takke Kåre Willoch for. De står I en stor takknemlighetsgjeld. Kisten og blomstene ombord I bårebilen, som omkranset av Kåre Willochs nærmeste familie. Og det jo alltid et rørende øyeblikk når døra har vært lukket og bårebilen kjører bort. Det på en måte den endelige avskilen. Og samtidig så har jo nettopp kirka vært fullt av et minnevel som lever videre etter Kåre Willoch. Han norsk historie, og han vil bli stående I norsk historie. Og det kom jo veldig klart fram I dette. Erna Solberg kalte han jo for Norges viktigste konservative stemme, og Jonas Gahr Støre snakket om at en tok farvel med en politiker som satte sitt preg på Norge gjennom generasjoner. Og nå avskilen der. Nå ser vi at bårebilen kjører av gårde. Det som skal skje videre nå at familien skal reise hjem. Og det varslet at det ikke blir noen offisiell minnestund. Nei, og slik sett så kan du jo si at denne gravferden skiller seg fra mange andre gravferder ved det at det ikke
råd nå å gå og klemme hverandre. Det ikke råd å vise varme og sympati på den måten. En må holde denne avstanden. Ellers så ville det vært litt annerledes nå. Vi hørte jo mye i talene, spesielt fra barna, om Blokkaveien, og heimen til Anne-Marie og Kåre Willoch ligger bare 3-4 minutters gange ifra Ullern kirke, som vi nå har sett gråfæra for. Og den ligger jo da på Oslos vestkant, og har tradisjoner der.